Ja, president, det er jo en interessant debatt også fordi den franske presidenten har vel egentlig sagt at han ønsker seg en europeisk finansminister som skal ha et budsjett å styre etter, og det har man jo manglet i EU på mange måter frem til nå. Fra KrFs side så er vi jo tilhengere av en helt annen tilknytningsform, nemlig den statsråden nevnte i et av sine svar, nemlig EØS-avtalen, som jo har vist seg slitesterk og til gagn for Norge. Så jeg vil bare spørre statsråden, ut fra de månedene han har nå sittet som europaminister, hvor viktig, eller mer eller mindre viktig, har han sett at EØS-avtalen, som vi nå feirer 25-årsjubileum for i Norge, har vært for norsk økonomi og norsk næringsliv? Statsråd Bakke-Jensen. Takk, president, og takk for et veldig godt spørsmål. Jeg mener det er hele arbeidsinstruksen min som ligger i spørsmålet der. Hva betyr EØS-avtalen for Norge? Jo, det er den viktigste internasjonale avtalen vi har. Den regulerer altså vårt forhold til våre nærmeste naboer. Den regulerer vårt forhold innenfor handel. Den gjør at norske borgere kan reise i Europa dit man vil. På en enkel måte kan vi ta med oss norsk helsevesen når vi er ute. Ungdommene våre kan studere hvor de vil, vi får kulturell utveksling, vi lærer noe om folk og land i Europa. Vi kan handle med varer, vi kan ha arbeidere frem og tilbake, vi kan ha finansielle tjenester frem og tilbake som sikrer den norske krona på en veldig god måte. Og fremfor alt i den nye tid fremover, så kan vi altså handle med tjenester. Vår tjenesteindustri i Norge får en mulighet i et stort marked på 500 millioner mennesker, innenfor et rammeverk som er likt, det vil si at en bedrift i Norge behandles likt med en bedrift i Frankrike. Det er den viktigste internasjonale avtalen vi har.